Ja, sterke konkurrenter i år, og de som vinner er... Vinneren er... Oi, oi, oi. Nå er dere vel spente, tenker jeg. Prisen for folkemusikk i gammeldans går til Olav Luxengård Mjelva! Olav Luxengård Mjelva har spilt fele siden han var 7 år. Prisen får han for sin debutplate, der han kombinerer hardingfele med rørosspel. Tusen takk. Det var en veldig god klem, forresten. Stor stas å få Spellemannsprisen med første soloplate. Vil takke Arne Fredriksen i Etnisk Musikkklubb, produsenten min, Sjurviken og Jens Nyplass, og alle som er med på plata, alle som har kjøpt plata og fått plata og liker plata. Tusen takk.